Ine Eriksen Søreide, tidligere I sommer så sa dere nei til å sende flere soldater. Nå vurderer dere på nytt. Hva årsaken til det? Ja, I juni så varslet regjeringen at vi kommer til å videreføre det bidraget vi har med spesialstyrker I 2018, og så sa vi samtidig at vi åpner for å vurdere et begrenset utvidelse. Jeg tror det viktig å være klar over at det vi da vurderer jo en utvidelse med noe antall, ikke være andre steder I Afghanistan enn det vi nå, for eksempel I Kabul. Men det jo en litt upresis gjengivelse av Audun Lysbakken, fordi det Afghanistan-utvalget veldig tydelig sier at det særlig to ting som har hatt effekt. Det bruken av spesialstyrker til opplæring og opptrening. Det det oppdraget vi har I dag. Og så det etterretning. Og det var jo I den perioden Audun Lysbakken satt I regjering at vi var på høyden når det gjelder antall soldater, over 800 soldater I Afghanistan, og det var også da vi var på det mest intense kampoppdraget. Det gjør vi jo ikke nå lenger. Nå driver vi, som Anniken Huitfeldt sier, mentorering, opplæring og trening, sånn at afghanerne selv kan ta kampen. SV sørget jo den gangen for at Norge kom ut av det som var Operation Enduring Freedom, altså den mest aggressive krigføringen I Afghanistan, at vi ikke ble trukket inn I konflikten sør I landet. Men nå det jo det som skal skje fremover som tema. Jeg tror jeg har veldig mange nordmenn med meg når jeg sier at vi ikke bør trekkes inn I enda flere av USA sine mislykkede kriger. Vi bør I hvert fall ikke gjøre det I en situasjon der verden I så sterk endring, der USA ledes av en president som mange nordmenn føler dyp mistro til. Vi må tenke mer selv I sikkerhetspolitikken. Ikke tro at vi I fremtiden kan garantere norsk sikkerhet ved å dilte etter Donald Trump I beslutning etter beslutning, sånn som denne regjeringen gjør. Det altså ikke en god måte å trygge Norge på, og det ikke en god politikk for verden rundt oss. For det første det ikke riktig at Norge dilte rette Trump. Vi har våre egne vurderinger av utenriks- og sikkerhetspolitikken, men dette altså en NATO-operasjon. Vi en NATO-alliert. NATO tar beslutninger om hvordan operasjonen skal videreføres. Vi har vært veldig tydelige, og det har også Arbeiderpartiet vært, på at vi gikk inn sammen med våre allierte, og vi går ut sammen med våre allierte. Fordi Norge et land som med å ta internasjonalt medansvar. Det har vi alltid vært, og det kommer vi til å fortsette å være. Og det vi da vurderer om vi skal fortsette å være en del av den operasjonen vi nå en del av, kanskje med noen flere, det skal regjeringen ta beslutningen på. Det viktige I denne sammenheng følgende. Det ingenting nytt I den såkalte strategien som amerikanerne nå har presentert. Det at man skal ha en situasjonsbestemt uttrekning, det har NATO bestemt for lenge siden. At man skal bruke politiske, økonomiske og militære virkemidler har NATO bestemt for lenge siden. Det Trump sier at han skal jakte terrorister, han skal ikke drive nasjonsbygging. Det kan jo ikke være sånn. At når Donald Trump sier at vi skal ha tusenvis av nye soldater til Afghanistan, så skal Norge på autopilot si ja til det. Det heller ingenting det heller ingenting I NATO-medlemskapet som tilsier det. Vi må tenke selv, gjøre en selvstendig vurdering, og med bakgrunn I den rapporten som Stortinget har behandlet, som kommer med en veldig kritisk gjennomgang av det som har skjedd I Afghanistan, så det gode grunner til å si nei. Det veldig viktig med en kritisk diskusjon om hvordan vi skal bidra. Og jeg tror vi aldri skal sende så mange soldater som det vi gjorde til Afghanistan, fordi at en stor nærvær av vestlige soldater kan I verste fall øke oppslutningen omkring terrororganisasjoner. Men jeg tror det usedvanlig viktig nå at vi ikke lar den afghanske hæren være alene. De tar nå kampen mot terror, Taliban, også I økende grad ISIL. Så det vi nå bør vurdere å gjøre, det jo å øve disse soldatene slik at de kan ta kampen mot terror på egen hånd. Det jo akkurat det vi gjør, og det jo det oppdraget spesialstyrkene våre har hatt nå siden 2007 og hatt ansvaret for. Det går veldig bra. Det en av de store suksesshistoriene I en ellers veldig krevende sikkerhetspolitisk situasjon og en krevende sikkerhetssituasjon I Afghanistan. Dette høyt verdsatt av afghanske myndigheter, det høyt verdsatt av NATO, og vi gjør det jo fordi NATO har besluttet å stå I denne operasjonen og bidra med trening og opplæring av afghanske sikkerhetsstyrker. Trump sier at han vil gå inn ikke for å bygge en nasjon, men for å knuse terrorister. Det det viktigste argumentet også for dere? Nei, på ingen måte. Og vi jo I dette som en NATO-operasjon. Men ikke det viktig også å demme opp for terrorisme? Jo, det jo begrunnelsen for at vi I utgangspunktet deltar og hindrer at Afghanistan igjen blir frihavn for terrorister. Men dette handler jo om Trumps retorikk. Dette handler om politiske realiteter, om hva NATO beslutter, hva Norge bestemmer seg for å gjøre. Og det å være en alliert som ikke bare for NATO som sådan står fast ved sine beslutninger, men ikke minst for afghanske myndigheter og afghanske sikkerhetsstyrker som trenger vår hjelp. Gjør det inntrykk på SV at NATO mener faktisk at dette kan bidra til å demme opp
mot terrorister? Jeg mener, den leksen vi har lært av flere av de krigene Norge har vært med de siste 10-15 årene, tilsier at vi ikke bør engasjere oss dypere i USA sin mislykkede krigføring. Og det forsvarsministeren sa jo, viser jo... Ja, og det går jo som regel ut på ett. Det viser jo altså den spagaten denne regjeringen sitter i. Man prøver å ta avstand fra Trump sin retorikk, men følger altså det Trump-ledede USA i sak etter sak, på en måte som ikke tjener norske interesser, bidrar til å øke spenningen, og som veldig mange i Norge er skeptisk til. Folk ønsker ikke at vi skal bli trukket inn igjen. Anniken Huitfeldt, det høres ut som du skal få litt problemer her med samarbeidet. Jo, men jeg tror jo også at det har vært viktig at SV kom med den kritikken. For er det noe Afghanistan-evalueringen konkluderer med, så er det at det har vært for lite diskusjon. Og vi har jo vært nå engasjert i Irak, ikke med direkte kamphandlinger, men nettopp gjennom å monitorere. Og det er jo ingen tvil om at grunnen til at nå ISIL drives tilbake, er blant annet gjennom våre bidrag. Fordi at irakerne selv har deltatt i kampen mot terror. Mm. Vil norsk forsvar tape noe på dette? Altså, vi har jo gjennom lang erfaring i Afghanistan og andre internasjonale operasjoner også opparbeidet oss verdifull operativ erfaring som vi også bruker til forsvaret av Norge og allierte. Vi er veldig opptatt av at Norge skal fortsette å ha den posisjonen vi alltid har hatt, nemlig som en nasjon som tar internasjonalt medansvar når det internasjonale samfunnet spør. Og det synes jeg ville være veldig rart hvis vi nå går bort fra. Jeg synes ikke det ville være fornuftig, og jeg tror også vi ville oppleve at våre allierte stilte spørsmål ved hvordan Norge håndterer internasjonale konflikter. Og det Audun Lysbakken sier om Afghanistan-rapporten, hopper han jo elegant bukk over det som har vært hovedpoenget i denne rapporten, nemlig at det er avgjørende det bidraget vi har hatt med blant annet spesialstyrker og etterretning, og det er det vi fortsetter med. Rapporten slår jo fast at det Norge først og fremst hadde oppnådd var å være en god alliert, og da er mitt spørsmål, er målet for norsk sikkerhetspolitikk de neste årene å være en god alliert for Donald Trump? Eller må vi i større grad sørge for vår sikkerhet på andre måter? Og det må jo være et tankekors for regjeringen at SV i dag foreslår mer penger til Hæren, Heimevern og Kystforsvaret, vårt nasjonale forsvar, fordi vi blant annet vil hente soldater hjem fra krigsoperasjoner i utlandet. Men er det ikke viktig for dem også, er det ikke viktig for dem også å øve i utlandet? Å øve i utlandet? Jo, men det er stor forskjell på å øve i utlandet og bli involvert i stadig nye kriger i Midtøsten. Vi ønsker å satse på et sterkt nasjonalt forsvar, mens regjeringen satser på å bli mer og mer av en avdeling i det amerikanske... Vi bygger opp forsvaret etter mange år med rødgrønn underfinansiering. Det er mange som er uenige i det rundt om i landet. Og der setter vi strek. Takk skal dere ha.